Sara Wikesdal, du stipendiat i filosofi ved Universitetet i Oslo. Hva antinatalisme? Antinatalisme synet som sier at det moralsk galt å reprodusere seg. Altså, det å få barn, det å føre liv inn i verden, det blir gitt en negativ verdi, og det derfor også en praksis som vi burde slutte med. Slutte å få barn, rett og slett. Ja. Og dette ikke noe nytt syn, altså, så når vi sier antinatalist, så det kanskje et nytt ord, men det jo ikke noe nytt syn, altså, det jo kjente navn som har gått inn for det tidligere også. Ja, vi finner lignende ideer hos blant annet Schopenhauer, som mener at eksistensen så full av lidelse, at det bedre å ikke føre barn inn i verden. Så har vi også en norsk filosof, Peter Wessel Zapffe, som sier blant annet i Den siste Messias, så sier han da, han har en oppfordring om å være ufruktbare og la jorden bli stille. Så i nyere tid så har vi en kjent filosof, David Benatar, ved Universitetet i Cape Town, som har frontet dette synet. Han kanskje mest kjent for boken som heter Better Never to Have Been, eller på norsk, Bedre å aldri ha eksistert, hvor han da argumenterer nettopp for antinatalisme. Vet du hvordan den boka har blitt møtt? Det tror jeg både positivt og negativt. Det jo et ganske voldsomt syn, så jeg tror det veldig mange, jeg tror det veldig mange som føler at dette riktig, og så det også veldig mange som føler at dette kan ikke være riktig. Og for bare å skyte inn det, så David Benatar, som du nevnte nå fra Sør-Afrika, han har også gitt inspirasjon til en kjent TV-figur. Ja, True Detective, så jo dette et gjennomgående tema blant en av de to hovedpersonene som pessimist og mener at dette det riktige synet. Da. Så det sikkert mange som vil kjenne igjen synet fra den TV-serien. Men Sara Wikesdal, hvordan argumenterer man så for antinatalisme at altså, det bedre å ikke ha eksistert? Ja, det finnes jo flere forskjellige grunner til å tro at man ikke burde føde barn. Noen av grunnene bygger på praktiske grunner. For eksempel overbefolkning jo et stort problem. Mangel på ressurser. Og da kan man tenke seg at når vi allerede har mangel på ressurser blant de folkene som eksisterer, så vil det være galt å føre ytterligere liv inn i verden, fordi da vil det være flere folk å fordele ressursene mellom, og det vil derfor være galt å føde barn. Så det videre betraktninger. For eksempel så finnes det veldig mange barn i verden som trenger nye familier, adopsjon. Så kan man spørre seg, vil det da kanskje være egoistisk å velge å prioritere å føde egne barn, heller enn å bruke ressurser til å hjelpe de som allerede eksisterer? Og samme jo at det koster veldig mye penger å oppdra et barn. Er det riktig å da bruke pengene på å føre liksom, på de som allerede ikke eksisterer, eller skal vi bruke pengene på de som trenger det her og nå? Og så har man også mer, man kan kalle det filosofiske argumenter, som man da finner blant annet hos David Benatar, som han sier at, for å være helt klar, alle mener at det mulig å ha et godt liv, at det finnes noe godt i livet. Mens hans argument da som følger at hvis du ikke blir født, så det ikke slik at du går glipp av noe godt, eller at du blir frarøvet noe godt. Fordi at hvis du ikke blir født, så det rett og slett, det det ingen som kan bli frarøvet noe. Hvis det noe som ikke eksisterer, så det ingen som kan bli frarøvet noe, så det ikke slik at du går glipp vil bli frarøvet noe godt ved å ikke bli født. Men i motsetning, så fort noen blir født, så det jo slik at da det plutselig noen som kan bli frarøvet noe eller gå glipp av noe. Og da kan man tenke seg at, ok, disse personene som født, de går glipp av fraværet av smerte. Og det vil jo da være negativt. Så da ser man en asymmetri mellom det å eksistere og det å ikke eksistere når det kommer til å gå glipp av ting. Når man eksisterer, så går man glipp av noe godt, men når man ikke eksisterer, så går man ikke glipp av noe godt. Og derfor det bedre å ikke eksistere. Ja, og bak dette må det altså ligge, siden man så opptatt av lidelse, at du kan oppleve lidelse med en gang du født. Du kan ikke garantere at barnet ditt får et liv fritt for lidelse. Betyr det at man liksom ser på at livet strengt tatt ikke så godt? Ja, for dette argumentet å fungere, så trenger man egentlig bare å si at det finnes noe negativt i livet. Og så lenge det finnes noe negativt, så vil det være bedre å ikke ha det negativt. Så da vil det bety at hvis du ikke hadde blitt født, så hadde du sluppet det negative. Men det betyr ikke at hvis du først blir født, at det kan være noe positivt i livet selvfølgelig, og dette jo et syn som sier at hvis du da først blir født, så må du gjøre det beste ut av det.
Det er ikke noen oppfordring til å ta selvmord eller noe som helst i den forstand. Det handler om valget som kommer før man velger å sette liv til verden. Ja, for selvmord har jeg sett. Jeg har sett at David Bennett har fått spørsmål om det, og da sier han at det vil bare føre til mer lidelse. Ja. Men at vi er jo ikke lei oss fordi vi ikke levde på 60-tallet eller de vikingtida, eller, for da var vi jo ingenting. Nei, akkurat. Så hvis vi ikke hadde eksistert, så hadde det ikke vært noe tragedie om vi ikke eksisterte, for da hadde vi aldri eksistert. Men ellers, Sara Vikestad, så vil jo mange si at selve meningen med livet, det er jo å få barn. Ja, nå er dette meningen med livet, kan jo forstås på veldig mange måter. Dersom man ser på det rent biologisk, så kan det kanskje gi mening å si da, i en forstand at meningen med livet er å reprodusere seg. Men selv om dette er biologisk naturlig, så følger det jo ikke dermed at det er moralsk riktig, eller moralsk forsvarlig. Men videre så har man jo også, man kan forstå meningen med livet som noe som er godt, eller noe som bringer noe godt til livet. Men da kan man jo spørre seg, er det forsvarlig da, å gjøre noe som kan på en måte virke veldig egoistisk for å få det godt for deg selv, og føre noen andre inn i livet, dersom det er så negativt som disse mener at det er, da, at det er et onde for den som blir ført inn, kan det da legitimeres? Og for å være helt klar, det er ikke slik at det å gjøre noe for sin egen del generelt er galt. Men jeg mener jo at når det da blir et spørsmål hvor det innebærer å gjøre harme mot noen andre, så blir det straks mye vanskeligere å si at dette er noe godt. Ja, så en tilhenger av antinatalismen vil da møte argumentet med at det er meningen med livet det er å få barn, med at det er feil å få barn for din egen skyld. Altså, du får jo ikke barn for barns skyld, men for din egen skyld. Ja. Hvis du sier at det er meningen med livet. Ja, nettopp. Og det kan være helt fint å gjøre ting for sin egen skyld. Det er ikke det i seg selv som er problematisk, men det er nettopp dette da, at det fører så stor skade, da, vil mange si, på dette barnet. Og et barn som ikke er født, kan ikke samtykke til å bli født. Så du tar et valg basert på dine egne ønsker og hva som er godt for deg selv. Og jeg tror det er typisk å ikke tenke så godt over hva som er det beste for da, dette eventuelle fremtidige barnet. Er så antinatalisme i slekt med nihilisme at ingenting betyr noe? Nei, antinatalisme vil jo si i motsetning til nihilisme at det finnes noe som er objektivt moralsk. At det å få barn, de sier jo at det er galt. Og det vil jo da en nihilist som sier at det ikke finnes noe slik som en objektiv moral ikke si noe om. Men så kan man jo også tenke seg andre former for nihilisme, eksistensiell nihilisme, som mener at livet, eksistensen, ikke har noen objektiv eller iboende verdi eller mening. Og dette vil jo da de aller fleste antinatalister være veldig enige i. Hvordan vurderer du antinatalisme, Sara Vikestad? Jeg er veldig klar over at dette synet, når man først møter det, så virker det jo utrolig fremmed. Men da er det verdt å merke seg at veldig mange av de tingene vi i dag mener er moralsk riktig, for ikke veldig lenge siden også virket veldig fremmed. Man kan jo tenke seg for eksempel, i dag mener vi at det er galt med slaveri. Man trenger ikke å dra så langt tilbake i tid før dette virket fullstendig fremmed. Så jeg mener at dette synet er antinatalisme, er noe som burde tas seriøst. Og jeg synes det er litt trist at det ikke har vært diskutert mer i saker, for eksempel i media, hvor det hadde vært naturlig å stille spørsmål om hvorvidt det er riktig å få barn. For eksempel så er det ikke så lenge siden vi hadde i media en debatt eller en sak om frivillig barnløse. Og da var det ofte til tider litt sånn fokus på at de som velger da å ikke få barn, de må forklare seg, gi en forklaring, kanskje noen ganger til og med måtte de forsvare valget sitt. Og jeg synes at det hadde vært veldig interessant å prøve det motsatte også, at den vinklingen at ja, men kanskje vi også skal spørre de som velger å få barn, be dem forklare seg, og da kanskje til og med forsvare seg. Og jeg tenker at det å få barn, det er en veldig stor avgjørelse. Det er noe som de aller fleste, det er liksom noe av det mest naturlige man kan tenke seg. Ja, selvfølgelig tenker folk, selvfølgelig er det naturlig å få barn. Veldig få tror jeg stopper opp og stiller spørsmål om hvorvidt det er moralsk riktig. Men siden dette er et så stort og viktig valg, så mener jeg at de tingene vi har snakket om i dag, at det er noe som alle som velger å få barn virkelig burde ta innover seg og ta stilling til. Og jeg tenker at uansett om antinatalisme er riktig eller galt, så tror jeg det er lurt, man kan bruke det til å utfordre holdninger som er
veldig naturlig, som ikke det er noen refleksjon rundt, til å få mer debatt. For det tror jeg, når noe virker fullstendig naturlig og åpenbart, så er det ofte verdt å diskutere likevel, som for eksempel det da å ikke få barn. Tror du at det er litt mer en voksende bevegelse, alltid på å si at det er flere og flere som er interessert i deg? Det vil jeg kanskje, ja. Jeg har inntrykk av at det er flere og flere som blir interessert i dette, og jeg vil også tro, for eksempel som David Benatar, som er kontemporær filosof, anerkjent filosof, som fronter dette her, og også da i mer populærkulturen, det med at, som vi nevnte, True Detectives, at dette blir et syn som når ut til mange flere. Jeg vil helt klart tro at det er noe som får hvertfall, om folk ikke nødvendigvis tenker at det er riktig, så håper jeg hvertfall at folk vil begynne å sette litt flere spørsmålstegn, og kanskje prøve å, hvis man da tar for seg disse argumentene, og man likevel velger å få barn, så er det jo fint hvis folk hvertfall prøver å si noe imot dem. Ta dem seriøst. Jeg har også sett, når jeg leste om dette, at det er en del som mener at dyr også beslutter å få barn. Eller få unger, da. Har du hørt om det noen gang? Ja. Det er jo veldig, det har vært litt fokus på det nå også i det siste, at gjerne ville dyr, at det er veldig mye lidelse blant ville dyr. Og da kan man tenke seg at dette argumentet som gjelder for mennesker, man kan jo spørre hvorfor skulle det ikke gjelde for dyr? Det vil jo være det samme, et dyr som ikke er født. Det vil jo ikke være noe negativt for den, og den mister jo ikke noe, det går jo ikke glipp av noe, mens et dyr som er født, gjerne spesielt i det fri, vil jo oppleve masse smerte, og ja, så jeg tror man kan ta det samme argumentet også på dyreriket. Så det blir et spørsmål om, da, om man ønsker å sette grensen noe sted, men da igjen så føler jeg at hvis man ønsker å sette en grense, så må man også komme opp med en grunn eller et argument for å sette grensen der man setter den. Og nå vår, når du ser alle fugleungene som ligger, altså dør sakte i gresset, så kan du lure på hva godt livet er da. Ja, nei, det er jo helt klart at det er veldig, veldig mye smerte. Og man kan jo spørre seg, når det finnes så mye smerte, hadde det vært bedre om disse fugleungene aldri hadde vært født, eller om, enn at de ligger i gresset og dør sakte. Dette ble veldig trist og negativt, Sara Vikestad, men opplever du det som et veldig trist og negativt syn? Nei, egentlig tvert imot. Dette synet handler jo om å gjøre det som er best. Og hvis man da mener at smerte er noe veldig ille, og at det ikke nødvendigvis er bra å leve, så vil man jo da, det er jo ikke fordi man vil folk noe vondt, fordi man ikke ønsker at mennesker skal eksistere, det er fordi man ønsker det beste for mennesket, at man da fronter dette synet. Antinatalisme, ja, det er altså synet om at det beste er å ikke være født. Sara Vikestad, som snakket om antinatalisme, ja, hun er stipendiat i filosofi ved Universitetet i Oslo. Og mer